Velkommen. Vi skal i denne filmen bli litt kjent med enhetssirkelen. Enhetssirkelen er en sirkel med radius 1 som er plassert inn i et koordinatsystem. Vi har aksene x og y som vi kjenner. Og siden radiusen er 1, så vil jo da sirkelen skjære i henholdsvis x lik 1, y lik 1, x lik minus 1 og y lik minus 1 på denne måten her. Enhetssirkelen er en veldig fin måte å visualisere trigonometri på, og vi skal se det nå etter hvert. For det vi gjør nå er at vi lager oss en linje som går fra origo og så ut til et punkt på den sirkelen. La oss kalle det P. Og så skal vi se litt nærmere på dette her nå, fordi denne linja her, og her nå definerer vi at denne danner en vinkel V mellom den positive x-aksen og da linja P. Så her har vi en vinkel V. Og da kan vi jo også dra videre at hvis vi går fra punktet P og så rett nedover slik, da ser vi at her sånn, så har vi faktisk en rettvinklet trekant som vi kan bruke Pythagoras på, og hypotenusen er 1. Og da kan vi si følgende. Hvis vi ønsker å si noe om lengden på den kateten her, i denne trekanten, så vet jo vi at kosinus til vinkelen V, i dette tilfellet da, det er jo forholdet mellom hosliggende katet, som er A, delt på hypotenusen, som er 1. Så kosinus til vinkelen V, den er bare rett og slett lengden på hosliggende katet. Hvis vi ønsker å si noe om lengden på motstående katet, så kan vi også bruke sinus. Og sinus til vinkelen V er jo motstående katet. B, så har vi gitt navnet til den. Delt på hypotenusen, som er 1, så denne her er B. Og det betyr da at dette punktet P her, det har da koordinatene A, B. Fordi her kan vi jo lese på y-aksen ved å bare se på høyden på den her. Så høyden her sånn, den er da B. Så koordinatene til dette punktet P, det er A som første koordinat og B som andre koordinat. Og det kan jo da skrives som første koordinat, kosinus til vinkelen V, og andre koordinat, sinus til V. Så uansett hvor dette punktet her vil være, og hva vinkelen vil være, så kan vi da uttrykke koordinatene til punktet P på denne måten her. Så kan vi også da nevne kort tangens. Det er jo forholdet mellom sinus til vinkelen V, delt på kosinus til vinkelen V. Og da må vi passe på at kosinus til vinkelen V er ulik 0. Og da bruker vi da denne enhetssirkelen til å, denne definisjonen av punktet P på enhetssirkelen, til å definere da kosinus og sinus, og tangens for den saks skyld, til vinkler som ikke ligger mellom 0 og 90 grader. Fordi til å begynne med her nå, så ligger vi jo da med en vinkel mellom 0 og 90 grader. Men dette her skal vi nå utvider, slik at vi også kan se på andre vinkler av V.